Tiden etter at en pasient har vært innlagt på en intensivavdeling viktig. Vi en gruppe intensivsykepleiere som ansatt på Høgskolen i Østfold og intensivavdelingen ved Sykehuset Østfold. Og til sammen så har vi mange års erfaring med å jobbe med intensivpasienter. Vi har laget en video og ønsker å formidle hva en pasient som har vært innlagt på en intensivavdeling har vært gjennom, men også hva pasienten kan forvente av svekkelser den første tida etter overflytting til sengepost. Så målsettingen med denne videoen at du som jobber på en sengepost kan ta vare på intensivpasienter etter overflytting til sengepost. En intensivpasient det en pasient hvor det foreligger truende eller manifest akutt svikt i en eller flere vitale organfunksjoner, og den svikten antas å være helt eller delvis reversibel. Det over 14 000 pasienter som innlagt på intensivavdelinger i Norge hvert år. 59% av de menn. Median alder på de 68 år. Median liggetid 2 døgn. Og vi vet at 59% får respiratorbehandling. 90% skrives ut av intensiv i livet. Og 80% i livet etter 30 dager. For å fortelle litt hva som skjer på en intensivavdeling, så vil vi vise noen bilder. Sånn kan et typisk intensivrom se ut. Som dere ser så det mye utstyr. Inkludert overvåkingsutstyr, pumper som vi gir mye medisiner med, og gjerne en avansert seng. Avhengig av hva pasienten trenger, så kan det i tilleggsutstyr som for eksempel respirator, utstyr til dialysering og så videre. Vi jobber tverrfaglig rundt intensivpasienten. Det som regel nesten alltid en intensivsykepleier inne hos pasienten og overvåker, og så har vi mange andre yrkesgrupper inne hos pasienten. Legene jobber man tett med, men også fysioterapeuter eller andre yrkesgrupper. Mye av jobben vår består i å overvåke pasientene kontinuerlig, så vi ser etter tidlig tegn på forverring, vi forebygger at noe forverrer seg, og vi behandler det som ikke i balanse lenger. Og så har sirkulasjonen et stort fokus, og vi jobber mye med for eksempel å holde blodtrykket stabilt, som ofte synker når vi får mye medisiner, eller å observere hjerterytme, eller jobbe for å ha perfusjon av ulike organer tilstrekkelig for pasienten. Respirasjonen også et stort fokus, og vi observerer respirasjonen til pasienten hele veien, og vi tar også mye syrer og baser. Ellers gir vi en del støttende behandling til respirasjonen. Det kan være, som dere ser på bildet her, tilførsel av surstoff, eller at vi må overtrykksventilere pasienten. Som dere ser på det ene bildet, så det bildet av en pasient som får maskebehandling eller non-invasiv ventilasjon. Hos mange andre pasienter så overtrykksventilerer vi med invasiv ventilasjon, og her ser dere bilder at de blir overtrykksventilert via en trakostomi eller via en endotrakealtube. Ernæring også et stort fokus. Vi teller kalorier hvert døgn, og vi tilfører pasienten det han skal ha, enten enteralt eller parenteralt. Vi gjør også mange prosedyrer med pasientene. Vi gir dem veldig mye ulike medikamenter, som sovemedisin, smertestillende, blodtrykksmedisin eller antibiotika. Vi gjør også mange prosedyrer med pasientene, som å suge i øvre eller nedre luftveier. Vi snur og steller pasienten. Vi skifter på utstyr og sår. Og mange av disse tingene vi gjør med pasienten kan nok også oppleves smertefullt. Vi har også fokus på trening og rehabilitering, selv om de akutt syke på en intensivavdeling. Så vi har godt samarbeid med fysioterapeut. Det gjennombeveges ledd, og vi mobiliseres både til sengekant, eller stående ved siden av seng, eller opp i stol. Vi har også fokus på å lindre, berolige og forklare pasienten godt hva som skjer. Så uansett våkenhetsnivå hos pasienten, så snakker vi med pasienten hele intensivoppholdet. Mange av pasientene våre kan også være både agiterte og de kan være deliriske. Så vi har fokus både på å kartlegge, forebygge og behandle dette. Vi har også fokus på familiene til pasientene. Vi ønsker å ha dem på besøk. De en stor ressurs for pasientene. I tillegg så har jo de selv også et stort behov for informasjon og bistand. Så alt dette ting som skjer med pasienten når de innlagt på en intensivavdeling.
De siste årene så har det vært et fokus på hva som skjer med pasientene etter at de har vært innlagt på en intensivavdeling. Og et viktig begrep som snakkes om i denne sammenheng er dette som heter post-intensive care syndrome, eller PICS. Og dette er ny eller forverret fysisk, psykisk eller kognitiv funksjon etter kritisk sykdom. Og vi vet at omtrent halvparten av pasientene får en eller flere av disse komponentene. Disse funksjonssvekkelsene kan være av fysisk art, eller psykisk art, eller kognitiv art. Det er individuelt hvor lenge det varer, men mange har en bedring etter 6-12 måneder. For noen så tar det år å bli bedre, og noen blir aldri bra igjen. Og vi vet også at disse pasientene kan ha både problemer med å komme i jobb og ha redusert livskvalitet. På intensivavdelingen så har vi fokus på dette og gjør en del tiltak for å prøve å forebygge dette. Vi vet også at det å følge opp pasientene etter at de er skrevet ut fra sykehus kan ha effekt. Men mye kan gjøres på sengepost også. Det er dette denne videoen fokuserer på. Hva du som jobber på en sengepost kan bidra med for å øke kvaliteten på behandlingen av disse pasientene. Å bli fysisk svekket er en vanlig følge av det å være intensivpasient. Mange intensivpasienter har enten vært intubert eller hatt respiratoriske utfordringer. En konsekvens kan være tap av respirasjonsmuskulatur og nedsatt hostekraft. Mange av pasientene er heller ikke ferdigbehandlet for en eventuell lungesykdom når de flytter til sengepost. Derfor er det viktig at du gir pasienten god oppfølging rundt dette videre. Først litt repetisjon av respirasjonsfysiologien. Her ser du en skjematisk illustrasjon over lungevolumene og vitalkapasiteten vår. Hvis vi følger illustrasjonen fra venstre, viser de første bølgene til dalvolumet, som er ca. 500 ml i hvile. Deretter ser vi inspiratorisk reservevolum, som er hele 3000 ml. Så følger ekspiratorisk reservevolum, maks av hva vi kan puste ut, ca. 1500 ml. Etter en maksimal ekspirasjon er det fortsatt igjen omtrent 1000 ml med luft i lungene. Dette kalles residualvolumet. Vitalkapasiteten vår er summen av de tre øverste volumene. Det gule området på illustrasjonen viser funksjonell residualkapasitet, heretter kalt FRC. FRC består av ekspiratorisk reservevolum og residualvolumet, altså 2500 ml med luft. Det er i dette rommet all gassutveksling skjer, og når vi puster inn og ut, skifter vi ut bare en liten del av luften i dette rommet. FRC det er altså favorittrommet vårt, hvor all gassutveksling skjer. For pasientene våre ønsker vi å optimalisere FRC mest mulig. Som vi ser på tegningen, responderer FRC positivt på endring av kroppsleie. FRC er dårligst i sjokkleie og flatt ryggleie, men øker i toraksleie eller sittende stol, men er aller, aller best i stående stilling. Det beste for å øke FRC er å være oppe og gå, men det er ikke mulig å få til for mange av pasientene våre. Derfor er det bra å redusere trykket på diafragma, og det kan du som sykepleier bidra med. Faktorer som reduserer FRC kan være høy alder, adipositas, høyt buktrykk, lungefibrose, sengeleie og pleuravæske. Noen av tiltakene vi skal nevne videre kan bidra til å øke FRC. De fleste pasientene som overflyttes til sengepost har oksygentilførsel og et mål for oksygenmetning. Det er viktig at du følger med på metning, endring av verdier og iverksetter tiltak etter behov. Faller pasienten i metning, er første prioritet å gi oksygen og sørge for rask korrigering av otometning i tråd med det du har lært på PROACT. Videre sykepleietiltak er observasjoner du gjør i det du ser til pasienten. Er for eksempel luftveien fri? Puster pasienten langsomt, normalt eller fort? Økende respirasjonsfrekvens er ofte tidlig tegn på forverring av pasientens tilstand og må tas alvorlig. Videre kan du se på pustemønster. Puster pasienten dypt eller overfladisk? Bruker han hjelpemuskulatur? Har han hvile- eller taledyspnø?
det hørbare slimlyder eller obstruktivitet over lungene? Du kan bruke hendene dine på pasientens hals og lunger for å kjenne til vibrasjoner som et tegn på slim. Det kan være lurt å lytte på pasientens lunge med stetoskop ved vaktstart for å kartlegge respirasjonslydene over hele lungeflaten. Vi prøver da å skille mellom normale og fremmede respirasjonslyder. Tolkning av lungelyder er en treningssak, men hvis du gjør det til en vane å lytte på pasienten ved vaktstart, har du et sammenligningsgrunnlag som gjør det lettere for deg å raskt fange opp endringer i pasientens tilstand. Pasienten har gjerne med seg en PEP-fløyte eller PEP-maske fra intensivavdelingen. Det anbefales å bruke PEP hver andre time. Enkelte pasienter er i stand til å følge opp dette selv, mens andre trenger hjelp av deg. PEP-fløyten virker ved å gi pasienten et økt positivt luftveistrykk under ekspirasjonen. Dette bidrar til en midlertidig økning av tidalvolum og FRC. Da økes diffusjonsarealet mellom luften i alveolene og kapillærene, og gassutvekslingen til pasienten bedres. PEP bidrar også til å løsne og flytte på sekretet. Det er viktig med god smertelindring, slik at pasienten klarer å puste dypt og hoste, og et godt thoraxleie gjør det enklere for pasienten å nyttiggjøre seg av behandlingen. Bruk av PEP-fløyte forebygger også atlektaser, sekretstagnasjon og pneumoni. Plages pasienten av seigt slim, kan det ha effekt å gi saltvannsinhalasjoner i forkant. Hvis pasienten bruker Atrovent og Ventolin, bør også disse gis før PEP. God hydrering og hyppig leieendring bidrar også til sekretmobilisering og forebygger atlektaser, ved at ulike lungeavsnitt blir optimalisert i ulikt leie. Enkelte intensivpasienter har nedsatt hostekraft og sliter med å mobilisere slimet på egen hånd. Da kan du støtte opp om thorax i det pasienten hoster. Enkelte må også ha hjelp til å evakuere slimet ved at du fjerner det manuelt med en svabb, eller hjelper til med et sug. Hos pasienter som ikke tar instruksjoner, kan du manipulere litt i pasientens velg med en svabb for å stimulere hostekraften. Er du bekymret for pasienten din i forhold til respirasjon eller sliter med å få evakuert slimet hans, så ikke nøl med å kontakte MIG-teamet på sykehuset. Et godt thoraxleie øker pasientens FRC. Bildet her illustrerer puteplassering ved thoraxleie. De vertikale putene skal ligge godt inntil hverandre for å løfte thorax og gi diafragma god bevegelighet. Du har sikkert opplevd at pasienten sklir like fort ned i sengen som han blir dratt opp. Pasienten blir da liggende med en knekk i ryggen. Dette gir dårlig forhold for thorax og diafragma og reduserer FRC. Ved å leire pasienten med en dyne under lårene før ryggen på senga heves, kan man forebygge at dette skjer. Her er pasienten godt leiret ved at man har brukt alle sengens funksjoner. Overkroppen er godt elevert, og sengens fotende er senket. Dynen er brukt som støtte under armene, og pasienten hviler godt. Pasienter med kroniske lungesykdommer ønsker ofte en mer fremoverlent stilling for å ekspandere thorax. Adipøse pasienter eller de med høyt buktrykk kan med fordel ligge med underkroppen i nedoverbakke, såkalt omvendt sjokkleie. Intensivpasienten er ofte fullernært på sondemat fra intensivavdelingen. Noen ganger kommer pasienten med sonde, andre ganger er den dratt før overflytting til sengepost. Målet er at pasienten skal klare å dekke kaloribehovet sitt selv. Dette kan være en kjempestor utfordring pga. dårlig matlyst, endret smak- og lukteopplevelser, muskelsvakhet, sopp i munn, sår i svelget eller nedsatt tygge- og svelgefunksjon. Det kan være store variasjoner i ernæringsstatusen til pasienten, avhengig om han har vært intubert eller ikke, og hvor lenge han har vært liggende i intensivavdelingen. Noen har spist selv under oppholdet, mens andre er fullernært på sondemat eller parenteral ernæring. Noen har blitt ernæringsscreenet, andre ikke. Det er uansett anbefalt at vi bruker skåringsverktøy gjennom sykehusoppholdet, og det er gjerne dere på sengepostene flinkere til enn oss i intensivavdelingen. Det bør være lagt en plan for kalorimål fra intensivavdelingen. Mange av pasientene er nå på vei fra en katabol til en anabol fase, hvor kalori- og proteinbehovet er høyere enn normalt.
Dersom det ikke foreligger en videre plan for ernæring, kan det være lurt å samarbeide med ernæringsfysiologen om dette. Du kan også få hjelp til å estimere pasientens kaloribehov i MetaVision under plan og mål ernæring. Utregningen korrigerer både for alder, om man er i en katabol eller anabol fase, og hvor alvorlig sykdomsbildet er. At du registrerer hva pasienten får i seg er helt essensielt. Det er ofte en kjempestor utfordring å dekke pasientens kaloribehov. Mange pasienter blir for eksempel svært sliten av morgenstellet og trenger hvile når de er ferdig med dette. Da kan det være lurt å servere pasienten frokost eller tilby en næringsdrikk før stell. Ved klargjøring av frokost bør man motivere pasienten til å velge kaloririke påleggstyper og være raus med pålegget. Tilby i tillegg egg og yoghurt, og berik gjerne maten med smør, kaviar og majones. Involver pårørende dersom de er til stede. Det kan være alt fra å bidra med hjelp og støtte under måltidet, til å gi næringsdrikker eller ta med mat de vet pasienten er glad i. På sykehuset er måltidene komprimert på et ganske kort tidsrom med lang nattefaste. Legg en plan med pasienten hvordan man best mulig skal få dekket ernæringsbehovet hans. Ønskekost kan være et alternativ, i tillegg til å supplere med mellommåltider og proteinrike næringsdrikker. Kjøkkenets næringsdrikk, som mange pasienter liker godt, og kalogen og fresubinshot, inneholder i hovedsak fett og ikke karbohydrater og proteiner som pasienten trenger. Hvis man ikke kommer i mål, bør det vurderes å starte med sondeernæring som et supplement. I intensivavdelingen gis sondemat som oftest kontinuerlig gjennom hele døgnet. Hvis pasienten fortsatt får sondeernæring, kan man i samråd med ernæringsfysiolog gå over til bolusmåltider. Dette fremmer en mer normal måltidsrytme, gir tarmhvile og kan få i gang matlysten. I tillegg blir pasienten friere i forhold til leie. Pasientene kan også være plaget av en trikkelretensjon, så det bør sjekkes hvor mye aspirat pasienten har. Ved store mengder aspirat kan det forsøksvis gi afipran i samråd med lege for å fremme tømming av ventrikkelen. Eventuelt må man vurdere å redusere hastigheten på sondeernæringen. Intensivpasientene kan ofte ha hyperglykemi uten at de har diabetes. Årsakene kan være metabolsk stress, insulinresistens, medikamenter, sondeernæring og parenteral ernæring. Det anbefales at blodsukkeret til pasienten holdes under 10 millimol per liter, da dette gir bedre overlevelse og mindre komplikasjoner videre for pasienten. Mange av pasientene trenger subkutant insulin for å nå dette målet. Er blodsukkerregulering et problem hos pasienten, bør du følge blodsukker eller nipunktskurve, avhengig av hvor stor utfordring dette er. Intensivpasientene skal være sirkulatorisk stabile når de sendes på sengepost, men de kan fortsatt være i risiko for å få nye forstyrrelser. Pågående infeksjoner og forstyrrelser i væskebalansen kan for eksempel gi sirkulatorisk påvirkning. Flere av de pasientene her har også pådratt seg hjertesvikt eller nyresvikt under oppholdet, og må følges opp sirkulatorisk av den grunn. Sykepleietiltak innunder sirkulasjon vil jo være å følge NEWS. Her kan det være greit å sammenligne NEWS-scoren med verdien som er tatt like før overflytning fra intensivavdelingen. Du må måle blodtrykket av pasienten din, og blodtrykket kan bli både høyt eller lavt hos denne pasientgruppa. Det kan bli høyt ved for eksempel overvæsking, stress eller smerter, eller patologiske tilstander som øker blodtrykket. Blodtrykket kan også være lavt ved forverring av infeksjon, blødning, dehydrering osv. Hvis blodtrykket er lavt, så bør du vurdere å gi væske hvis pasienten har en positiv vippetest. En vippetest, det er der du måler et blodtrykk før og etter at du vipper beina opp på pasienten din. Hvis blodtrykket er høyere etter at du har vippet beina opp, så betyr det at pasienten er væskeresponsiv og vil kunne nyttiggjøre seg væske intravenøst. Du må også selvfølgelig måle HB hos pasienten din hvis han er i risiko for blødning. Pasienter som har hatt blødningsproblemer tidligere, eller som har koagulasjonsforstyrrelser på grunn av for eksempel leversvikt eller sepsis,
kan være lurt å måle en HB på. Kjenn gjerne også etter en radialispuls. Kjenn da etter frekvens, om den regelmessig eller uregelmessig, og om den bløt eller kraftig. En bløt eller bortfalt puls kan jo gjerne være et tegn på at blodtrykket lavt. Da kan det være lurt å ta et kontrollblodtrykk. Hvis pulsen rask, så kan årsaker til det være stress eller smerter, men det kan også være at pasienten din på en eller annen måte begynner å bli dårligere. Uregelmessig hjerterytme kan tyde på en hjerterytmeforstyrrelse. Ta et EKG hvis du er i tvil. Mange av pasientene som kommer fra oss er i risiko for flere av disse forstyrrelsene. Du bør også måle temp. Flere av pasientene er utsatt for reinfeksjoner eller er ikke ferdig behandlet for sin infeksjon. Hvis det er nytt at tempen er høy, så må legen kobles inn slik at man kan være tidlig på ballen i å oppdage en eventuell ny infeksjon. Hvis tempen blir høy, så øker det også de metabolske kravene i kroppen, og mange av disse pasientene vil kanskje være for svekka, så greier å møte et økt energibehov. Vurder da også å ta blodkultur og gi febernedsettende. Væskebalanse kan i stor grad påvirke pasientens sirkulasjon. For å gjøre en god vurdering av pasientens væskebalanse, så må du skaffe deg oversikt over drikke og diurese, og også vekt og endring i ødemutvikling. Hvis pasienten din er overvæska, så må du spørre lege om han bør stå på noen form for diuretika. Vurder også om du skal sette på noen kompresjonsstrømper. Hvis pasienten har hatt et sirkulasjonsproblem tidligere i forløpet, så er det en sjanse for at han har fått veldig mye væske i starten av oppholdet. Hos enkelte pasienter så ser vi at de kan gå både 10 og 15 liter i pluss på bare et par dager. Og det kan gjøre at pasienten er overvæska. Da kan han utvikle ødemer som utfordrer mikrosirkulasjon, i tillegg til høyt blodtrykk, hjerterytmeforstyrrelser, lungeødem og eventuelt forverring av hjertesvikt. Derfor så er det jo viktig at vi unngår det. Motsatt så vil andre typer pasienter kunne være undervæska. Da må man vurdere om pasienten kan greie å få i seg mer drikke på egen hånd, eller å henge opp ekstra væske i IV. Det hender at pasientene kan være litt tørre når de kommer fra oss. For eksempel ønsker man ofte å holde pasientene litt i minus i væskebalanse når de har diagnoser som ARDS, hjertesvikt, eller hvis de har ligget på respirator. Enkelte pasientgrupper har også store væsketap. Undervæsking kan gi blodtrykksfall, nedsatt vevsperfusjon, nyresvikt, elektrolyttforstyrrelser og hjerterytmeforstyrrelser. Det er derfor viktig å unngå det. Dette er bildet av en intensivpasient som er tilkoblet en del utstyr. I tillegg til at de er i en tilstand som i seg selv gjør mobilisering utfordrende, så hjelper det heller ikke med alt utstyret. De er i stor grad vært immobilisert under oppholdet og har ofte tapt mye muskelmasse. Det som kan prege disse pasientene i lang tid etterpå, er at de kan utvikle nevromuskulær svakhet. Da kan de få smertefulle pareser og bortfall av dype senereflekser, perifer muskelsvakhet, muskelsvinn og nedsatt hudsensibilitet. Det er mange risikofaktorer for å utvikle det, men sepsispasientene er spesielt utsatt. Det er en reversibel tilstand for mange, men det kan ta uker og måneder før de kommer tilbake. Fordeler ved mobilisering er å forebygge fall og delir, og gi pasienten mindre funksjonstap og forkorte liggetida. Så de tiltakene du som sykepleier må tenke på da, når de kommer på post, det er å kartlegge funksjonsnivå. Innhent opplysninger om funksjonsnivå gjennom å lese fysioterapinotater og overføringsnotater fra oss. Og ring oss gjerne ved spørsmål eller hvis vi har glemt å informere om noe. Legg opp en plan for mobiliseringen og samarbeid gjerne med fysioterapeuten på det. De har ofte en idé om hvor hardt og hvor lenge pasienten kan pushes. På de pasientene her så er det veldig viktig å balansere aktivitet og hvile. Noen er kjempelei sykehus og alt opplegg som medfølger det, og må pushes i stor grad. Andre må begrenses fordi de fort vil tilbake der de var før. Så man må også være obs på at mange blir veldig fort slitne. Disse pasientene er også ofte utrygge og har vært vant til å få hjelp til absolutt alt. De kan derfor trenge litt ekstra trygging ved mobilisering i starten. Husk også å smertelindre før mobilisering hvis det er aktuelt for den pasienten det gjelder. Og hvis det er en pasient som av en eller annen grunn må ligge mye i seng,
så er det lurt å gjennombevege ledd hyppig, og eventuelt også hyppig snuing. Og så er det å bruke pasientens egne ressurser. La han få bidra i det han greier selv, for eksempel ved stell eller i matsituasjon. Prøv også å finne ut hva som gir den enkelte pasienten motivasjon. Her kan man også bruke pårørende, for eksempel motivere til å komme opp i stol når de får besøk, eller spørre pårørende hva de tror kan motivere pasienten. Eliminasjon til en veldig stor andel av disse pasientene er forstyrret. Både diaré og obstipasjon er vanlig, og på intensiv så har pasienten ofte hatt innlagt en fleksisil eller en avføringspose, og ikke vært vant til å styre avføringen sin selv. En viss andel av intensivpasientene kan også ha utviklet en nyresvikt under oppholdet, sånn at de kan få forstyrrelser den veien. Det er viktig at pasientene som sliter med obstipasjon oppfordres til mobilisering, fordi at mobilisering, som vi vet, hjelper tarmen i gang. Videre bør også opioiddoser reduseres hvis smertenivå og abstinensnivå tillater det. Veldig mange av intensivpasientene har stått på store mengder opioider over tid, og i tillegg så har de hatt en stressrespons som gjør at tarmen står mer stille enn normalt. Det kan da gi forstoppelse. Ernæringstyper er selvfølgelig med på å påvirke hvordan magen fungerer, og dersom pasienten fortsatt sondeernæres, så kan man ved diaré vurdere å bytte sondemat til sondemat med MCT-fett. Sondemat i seg selv kan nemlig gi diaré, og det kan også antibiotika gjøre. Hvis pasienten derimot er obstipert, kan man vurdere å gi fiberholdig sondemat. Da må man være obs på at det også kan forverre obstipasjon, så her må man vurdere effekt. For pasienter som spiser, så kan man selvfølgelig også gi fiberrik mat ved obstipasjon. Da er det viktig å huske å supplere godt med væske for å forhindre motsatt effekt. For de pasientene der det er mulig, få dem helst opp på en dostol eller et toalett. Det er lettere å få tømt tarmen ordentlig i sittende stilling. Av observasjoner er det standard sykepleieobservasjoner dere må gjøre, og det er å kartlegge eliminasjon, være obs på når de hadde siste avføring og registrere det. Kjenn etter om pasienten er bløt eller stinn i buken, og om dere hører tarmlyder. Hvis det er store endringer på det kontra tidligere, så må det rapporteres inn til lege. Dere bør også vurdere behov for avførende midler. Movicol eller laktulose eller andre typer medikamenter. Movicol er ofte å foretrekke, da laktulose kan gi luftsmerter. Når det kommer til diurese, så er det jo de standard observasjonene som dere er vant til å gjøre. Mengde diurese, hvor konsentrert den er, om den er klar eller grumsete. Psykisk helse handler om hvordan du oppfatter deg selv og andre, hvordan du har det i hverdagen og hvordan du takler utfordringer. Psykisk svekkelse er en vanlig følge av å være intensivpasient. Foruten selve sykdommen eller skaden kan det å flytte fra intensiv til sengepost skape bekymring og uro hos en del pasienter. Du kan hjelpe med å finne nytt ankerfeste i en ny fase av sykehusoppholdet. Finn ut hva den enkelte pasienten bekymrer seg for, og forsøk å imøtekomme individuelle behov. Legg til rette for størst mulig egenmestring for pasienten. Lag gode dagsplaner og forsøk å følge disse. Fokuser på at pasienten har byttet avdeling fordi han er bedre, og at flyttingen derfor er en positiv endring. Hjelp pasienten til å ha et håp, for eksempel om etter hvert mestre egenomsorg og daglige gjøremål. Mange pasienter bekymrer seg for om de igjen vil mestre egenomsorg, daglige gjøremål, og om de vil gjenvinne livet de hadde før sykdommen. Pasienter som er overflyttet fra intensiv kan også kjenne på irritabilitet, rastløshet og humørsvingninger. Noen opplever apati av både psykisk og fysiologisk art. Noen opplever fatigue. Individuell sykepleie kan hjelpe pasienten til å føle seg sett og bekreftet som individ. Egenmestring kan minske bekymringstanker og fremme håp om normal funksjon og et verdig liv igjen. Dagsplaner kan hjelpe for å dempe apati.
Det kan også være en hjelp å fortelle pasienten at det han opplever er normale reaksjoner og følelser å kjenne på. Depresjon, angst og posttraumatisk stress er ofte en del av bildet etter akutt kritisk sykdom. Risikofaktorene er blant annet delirium, tidligere kognitiv svikt, sepsis, ARDS og ellers tilstander som har ført til hypoksemi og hypotensjon. Som sykepleier kan du avhjelpe med hvordan du møter pasienten og hvordan du er i samhandling. Å bli møtt med ro, varme og aksept virker ofte beroligende. Sykepleier bør være tålmodig i kontaktetablering og vise kunnskap om vanlige ytringsformer og dynamikk ved psykiske plager. Ved depresjon har pasienten en tilstand som er karakterisert ved senket stemningsleie, interesse- og gledesløshet og energitap eller økt trettbarhet. Pasienten har nedsatt psykisk tempo og bruker mer tid på å henge med enn ellers. Angst er en følelse av uro, anspenthet og nagende forventning om at noe farlig vil skje, eller en overdreven fryktreaksjon på en hendelse. Dette er også en vanlig tilstand etter å ha vært intensivpasient. Posttraumatisk stressymptomer kjennetegnes av at man gjennomlever hendelsen på nytt og har stadig mareritt om det som skjedde. Noen ønsker ikke å snakke om eller tenke på hendelsen, og forsøker å unngå personer, situasjoner eller steder som minner om det som har skjedd. Pasienten trenger forsikringer om at tilstanden er forbigående, og han trenger hjelp til å bevare håpet om å bli bedre. Helt vesentlig er også å støtte pasienten i egenaktivitet, hjelp ham til å se egne ressurser og til å bruke disse til å finne sin egen vei gjennom vanskene. Kognisjon betyr erkjennelse, og vi bruker det til å tilegne oss kunnskap og bruke kunnskap. Kognitiv svikt er en samlebetegnelse på svikt i en rekke funksjoner som vi bruker hver eneste dag. Kognitiv svekkelse er en vanlig følge av å være intensivpasient. Den svikten kan vare i uker og måneder, og for noen så blir det varig svikt. Når pasientens kognitive funksjoner svekkes, kan han få problemer med innlæring og hukommelse. Han kan få problemer med å forstå. Han kan ha nedsatt oppmerksomhet og konsentrasjonsevne. Og dette igjen gjør at han får problemer med å planlegge og utføre oppgaver. Dette innebærer en økt egenomsorgssvikt, som har betydning for sykepleierens tiltak. Kognitiv svekkelse kan skyldes delirium, noe som er vanlig hos intensivpasienten. Delir er en akutt tilstand, til forskjell fra for eksempel demens som er kronisk. En pasient med delir kan framstå som desorientert. Man kan ha vanskelig for å fange og holde oppmerksomheten. Han bruker tid på å svare, såkalt latenstid. Han glemmer informasjon. Han klarer ikke å uttrykke det han vil. Han kan være hallusinert, det vil si at han ser og hører ting som ikke er virkelig. Denne tilstanden kan fluktuere gjennom døgnet, det vil si at den varierer. Dette innebærer at en sykepleier kan oppfatte pasienten som klar, mens neste sykepleier opplever en pasient som er forvirret. Vi har tre typer delirium. Hyperaktivt, hvor pasienten er agitert, motorisk urolig, eventuelt kan han være aggressiv og utagerende. Den hypoaktive deliret, der er pasienten mer tilbaketrukket, sløv, han kan virke apatisk og likegyldig. Samtidig så kan det være litt mer skjult, og pasienten kan framstå som samarbeidsvillig. Vi har også en kombinasjon av de to typene. Hypoaktivt delir er det vanligste. Det kan være vanskelig å oppdage,
og derfor så har vi kartleggingsverktøy, for eksempel 4AT, som kan hjelpe med å oppdage delir. Det er viktig å behandle underliggende årsak til delir, for eksempel gi antibiotika mot infeksjon. Ingen medikamenter har vist seg effektive mot delir. Men for eksempel en pasient som er utagerende og agitert, kan behøve kortvarig og adekvat medikamentell behandling, for eksempel Haldol. I tillegg er det viktig å optimalisere de fysiologiske funksjonene som kan bidra til bedret kognitiv funksjon. For eksempel oksygentilskudd mot hypoksi, væsketilskudd mot dehydrering, adekvat ernæring mot fysiologiske symptomer som apati, konsentrasjonsvansker, irritabilitet. Fysisk trening er viktig mot tap av muskelmasse og for å øke muskelkraft. Adekvat smertelindring er også viktig. Det er viktig å samarbeide med lege og gi tilbakemelding til legen om virkninger og eventuelle bivirkninger. Det er viktig å optimalisere pasientens situasjon, det vil si legge forholdene best mulig til rette for å kunne kommunisere og oppnå kontakt med pasienten, ha briller og høreapparat på plass, oppnå blikkontakt, se at pasienten er med. Det er viktig å bruke et enkelt språk, snakke tydelig, gjenta det som er viktig. Unngå å stresse og unngå å bruke faguttrykk. Det er viktig med balanse mellom aktivitet og hvile. For eksempel at pasienten kommer opp i stol på dagtid. Samtidig er det den balansen med å ikke slite han ut, så man må legge inn pauser og ha en plan for dagen. Legg inn kort hvile mellom måltid, stell, trening og besøk, og helst samarbeide med fysioterapeut om den fysiske aktiviteten. Det er viktig å realitetsorientere pasienten. Pårørende er her en viktig ressurs. I dagens samfunn så kan man for eksempel ringe, man kan bruke FaceTime. Noen ganger så er stemmen fra en kjent person, eller eventuelt å se ansiktet, nok til å få pasienten rolig, og pårørende kan bekrefte situasjonen og virke beroligende på pasienten. Man kan for eksempel henge opp familiebilder eller andre kjente ting på pasientrommet. Det blir også da mer hjemmekoselig. Når det gjelder å orientere for tid, så anbefales det å henge opp klokke på veggen, kalender for å kunne følge med på dato og måned, se ut av vinduet for å kunne se hvilken årstid det er, hvilken tid på døgnet, i det hele tatt holde en normal døgnrytme. Blant annet når det gjelder lys og mørke, slippe dagslys inn i rommet, unngå prosedyre på natt, og dempe også lydnivået. For den deliriske pasienten er det en fordel å begrense unødvendig stimuli. Redusere støy og forstyrrelser. Tilstrebe enerom. Helst ha stabil personalkontakt. Eventuelt kan god rapportering og opplysninger fra pårørende avhjelpe situasjonen. En delirisk pasient trenger å trygges. Det er en fordel å fortelle at det er vanlig når man har vært på intensiv. Dette er noe som vil gå over, men man trenger å trene, og det kan ta tid. Vi kan prøve å strukturere og lage en plan for vakten som hjelper pasienten. Vi overtar kontrollen og gjør tilværelsen mer forutsigbar. Ellers så er det viktig å støtte og forbedre egenomsorgen. Intensivpasienter kommer ofte til sengepost med et sammensatt smertebilde.
Alle intensivpasienter har opplevd smerte, og det er viktig å være klar over at pasientens smerte kan ha mange ulike årsaker. Man kan oppleve smerte som et resultat av selve sykdommen. Man kan oppleve smerter i sår. Noen opplever smerter etter langt sykeleie, ødemer, hevelse eller for eksempel obstipasjon. Pasienter kan oppleve smerter fra mange ulike fokus samtidig, og stress og sårbarhet øker smerteopplevelsen. Husk at all smerte er individuelt, og smerte er det pasienten sier er smerte, og eksisterer når pasienten sier den eksisterer. Du som sykepleier har et selvstendig og delegert ansvar til å identifisere og kartlegge, lindre samt dokumentere smerter. Pasienten din kan ha problemer med å uttrykke smerte, og det er derfor viktig å ha en god metode og en god rutine for å undersøke pasientens smertenivå. Og det finnes mange forskjellige smertekartleggingsskjemaer, men den mest brukte og kjente smertekartleggingsskjema er nok NRS, som står for Numeric Rating Scale. Det er et kartleggingsverktøy hvor man kartlegger smerte på en skala fra 0 til 10, hvor 0 er ingen smerte og 10 er verst tenkelige smerte. Pasienten rapporterer selv smertenivå til deg, og dersom den rapporterer smerte høyere enn 3, er det nødvendig å sette inn tiltak. For oss som sykepleiere er det viktig å være kjent med bruken av kartleggingsverktøy. Det er fordi at smertekartleggingen skal bli konsis, konkret, konsekvent og gi oss et felles språk. Og husk at smerte skal kartlegges både i ro og i aktivitet. Dersom pasienten er smertepåvirket, så er det din oppgave, delegert fra en lege, som sykepleier, å smertelindre pasienten godt. All smertelindring skal være individuell og tilpasset din pasient. Man kan smertelindre pasienten gjennom medikamentell eller ikke-medikamentelle tiltak. Ofte når vi snakker om medikamentell smertelindring, snakker vi om multimodal smertelindring. Og det betyr at vi kombinerer flere ulike medikamenter. For eksempel finnes det god dokumentasjon på å kombinere paracetamol, NSAIDs og opiater for å kontrollere pasientens smerte. Å finne korrekt smertestillende mengde for nettopp din pasient kan være utfordrende og en balansegang, men er helt nødvendig. Man kan velge å gi smertelindringen med tabletter, intravenøst, intramuskulært, subkutant, epiduralt eller transdermalt. For mye og for lite smertelindring kan ha uheldige konsekvenser. For lite smertelindring kan bidra til at pasienten ikke tør å mobilisere, ikke tør å puste dypt, ikke tør å hoste. For mye smertelindring kan bidra til at pasienten blir trett, ikke orker å mobilisere, ikke puster godt nok. Begge deler vil føre til lengre rekonvalesenstid. Den ikke-medikamentelle smertelindringen er også vesentlig, og den kan bestå av avledning, som vi bruker gjerne hos barn, hudstimulering og berøring, akupunktur eller avspenningsmetoder. Enkelte pasienter opplever også smertelindring av varme- og kuldebehandling. Husk at pasienten din skal være smertelindret både i aktivitet og i hvile. Når mennesket er kritisk syk, så vil det utløse ulike stressreaksjoner i kroppen vår, som igjen fører til en forstyrret søvnrytme. Det er mange ulike faktorer som kan redusere søvnkvaliteten, som selve sykdommen, medisiner vi gir til pasienten, smerter. Intensivpasienter er ofte utsatt for et støyende miljø.
Døgnkontinuerlig behandling er de utsatt for, og stadig berøring. Og forskning viser at dersom man ikke sover godt nok, så fører dette til en lang rekke komplikasjoner som kan påvirke hjertekarsystemet vårt, for høyt blodtrykk, det kan påvirke respirasjonen og smertesensitiviteten vår. Og som tidligere nevnt, så kan det også skape delir hos pasienten, PTSD og PICS. Som sykepleier så må du tilstrebe at pasienten får en normal døgnrytme. Behandle smerter, ubehag og bekymringer. Snakk med pasienten. Hva er det som bekymrer pasienten? Hvor mye smerter har de? Og prøv å løse problemet. På dagtid så prøv å mobilisere pasienten opp. Få lys inn på rommet. Lys hemmer melatoninproduksjonen, som gjør at vi blir våkne. Prøv å begrense søvn på dagtid til 20 minutter. Mer enn dette vil påvirke pasientens nattsøvn. Når kvelden kommer, så forsøk å dempe belysningen på rommet. Gi pasienten et enerom, hvis mulig. Og forsøk å forstyrre pasienten minst mulig. Dersom disse tiltakene ikke fører frem, så kan pasienten også få innsovningstabletter. Når pasienten er på sengepost, er det viktig å tenke på at pårørende kan være en ressurs og en støtte for pasienten. Ved akutt kritisk sykdom rammes ikke bare pasienten, men også pårørende. Dersom vi klarer å støtte pårørende og trygge pårørende gjennom informasjon, kan pårørende bli inkludert i behandlingsteamet rundt pasienten. Involvering av pårørende har vist seg positivt for intensivpasientene og behandling. Mange pasienter husker lite fra oppholdet og opplever traumer i forhold til det. Ved å oppfordre pårørende til å skrive dagbok, ta med seg bøker, bilder av pasienten, kan dette bidra til at pasienten husker mer fra sykehusoppholdet og klarer å skille dagene litt mer fra hverandre i etterkant. Gjennom pårørende så kan vi bli bedre kjent med pasienten, og det gjelder kanskje spesielt i tilfeller hvor pasienten ikke klarer å gi uttrykk for egne behov. Forsøk å inkludere pårørende og familien, dersom de ønsker det. Pårørende kan med hell delta i direkte stell og pleie av pasienten, og det er pårørende som ofte kjenner pasienten best, og kan bidra med verdifull informasjon. Det finnes en rekke studier hvor bruk av pårørende, for eksempel i mobilisering og pleie, har gitt bedre resultater enn ved kun bruk av helsepersonell. For pasienten kan nærvær av pårørende føles som støtte, det kan gi håp, og det kan gi mestring. Forskning viser at overflytning og overganger kan være sårbare situasjoner for pasienten. I overflytninger mellom avdelinger og mellom institusjoner ser man ofte at det kan oppstå misforståelser, som igjen kan føre til feilbehandlinger og usikkerhet både hos pasient, pårørende og personale. Det er derfor viktig at vi har en felles forståelse for hva pasientens tilstand er og hva pasienten har gått igjennom. Informasjon er et nøkkelord. Pasienten må informeres om overflytningen god tid i forveien. Informer også pasienten og pårørende fortløpende under overflytningen og etter at pasienten har kommet frem til sengepost. Snakk med pasienten om forventninger og rutiner på den sengeposten han har kommet til, slik at situasjonen kan bli forutsigbar og oversiktlig. Overgang fra å ligge på en intensivavdeling til å ligge på en sengepost kan være stor for enkelte pasienter, og de kan føle seg alene og hjelpeløse de første dagene. Pasient og pårørende har også stor nytte av å få gjentatt informasjon om det tidligere oppholdet ved intensivavdelingen. Og her kan det være nyttig å bruke brosjyre om intensivoppholdet eller snakke med sykepleier som kjenner til intensivavdelingen. Det er også viktig å snakke om hvordan situasjonen er her og nå på sengeavdelingen,
og forventningene fremover. Majoriteten av pasienter og pårørende forteller at de ønsker åpenhet og ærlighet. Ved en intensivavdeling brukes mange ukjente ord og uttrykk. Det er viktig at begge parter, både de som gir rapport og de som tar imot rapport, legger til rette for en god kommunikasjon. Spør hvis det er noe du lurer på. Ta imot rapport når du har tid til det, og prøv å sette deg i et stille og rolig rom. Intensivpasienten har vært gjennom et langt forløp, og all dokumentasjon skal oppdateres før overflytning. Medikamentlister skal også være oppdatert. Gå gjerne gjennom medikamentlisten under rapporten, slik at man får avdekket uklarheter. Spesielt er dette viktig i forhold til de medikamentene som er ukjente for deg, eller medikamenter som påvirker pasientens kognitive funksjon, som anticholinergika, hypnotika eller opioider. Etterspør alltid hva pasienten har blitt informert om på forhånd, slik at du får en bedre forståelse for hvordan du skal møte pasienten når han kommer til sengepost. Som denne videoen har vist, så har intensivpasientene gjennomgått mye mens de har vært på intensivavdelingen. Og vi har også vist at de i etterkant kan ha både fysisk, psykisk og kognitiv svekkelse etter et intensivopphold. Du som jobber på sengeposten, du har en veldig viktig funksjon i behandlingen av disse pasienten. Når de er på sengepost, så er det den første viktige fasen av rehabiliteringen av disse pasientene. Så vi håper videoen har vært nyttig, og vi ønsker dere lykke til med en kjempeviktig jobb.